Det norske MMA-forbundet presenterer Halloween Fight Night i samarbeid med Hønefoss Fight Gym, sponset av Fighter, Peppes Pizza og Dokumentpartner. Ski MMA. Han har holdt på med MMA cirka 1,5 år. Han har veid inn 83,9 kilo. Rasmus, bra. Det er godt imot Marius Mathisen. Hjørne fra Hønefoss Fight Gym. Han har holdt på med MMA cirka et år. Han veide inn på 83,1 kilo. Da går det mot Mats Bråten! Ja, det er bra.
Bra! På gard nå! På gard! Følg med foten også! Stå opp hvis det blir bedre.
Vinnere kamp 4, blått hjørne, Marius Mathisen!